Hei sann, nå skal vi gå gjennom en oppgave som dere kan for eksempel få med bruk av Løkkeskolen for eksempel. Så dette her da et geologieksempel, der vi da skal beregne temperaturen i jordens skorpe med tanke på hvor dypt du går ned i jorden da. Så i virkeligheten da så går temperatur, eller øker temperaturen med rundt 25-30 grader Celsius per kilometer dybde du går ned i jorden da. Så i denne oppgaven skulle du da prøve å skrive et Python-program som da beregner temperaturen i jordens skorpe på en bestemt dybde som brukeren da angir i et input da i dette programmet her da. Så det første du da må gjøre er å definere en variabel som er dybde i dette tilfellet, og la da programmet lage dette som en verdi, og sørge for at brukeren da kan skrive dette her inn da. Nummer to er da å definere den gradientvariabelen som da beskriver hvilken temperatur du får med tanke på hvor dypt du går i jorden da. Den er på en verdi på rundt 25-30 grader som sagt, og det er da rundt 0,025 til 0,03 med tanke på per kilometer dybde. Til slutt skal du da skrive en if-else-setning som beregner temperaturen basert både på denne dybden og gradienten som du har satt opp. Og så skal den da spørre om, hvis dybden er mindre eller lik null, så skal den gi en feilmelding og da spørre eller si fra at denne dybden ikke stemmer ikke, du må prøve en gang til. Så anbefaler jeg da at du pauser videoen her for eksempel, prøver deg litt fram, og så kan du få lov å se en liten måte å gjøre det på i etterkant da. Så da tar vi en pause her. Da er vi tilbake igjen med våres eksempelsvar for denne koden her da. Så det vi først har begynt med å gjøre da, er å lage da denne variabelen dybde, og vi har gjort det om til en integer, som er da et tall fra det de skrev inn da, eller det de skriver inn da når du kjører denne koden her da. Så den spør da, hvilken dybde i meter ønsker du temperaturen for? Og da må du også huske å ha med den input her, som da spør brukeren når du kjører koden, hvilken tallverdi de da vil bruke. Og så har vi da satt våres gradient på det mest konservative, på 0,025. Og da begynner vi å bruke løkker nå etterpå, som da er våres if. Så hvis dybden er mindre eller lik 0, så printer vi at det var litt stort. Input-data må være mer enn 0 meter. Og da bruker vi den samme en gang til og spør hvilken temperatur de ønsker å bruke. Da. Og så lager den da denne temperaturverdien, og da blir det da gradient ganget sammen med dybden for å finne denne temperaturverdien. Og så til slutt så printer den da ut temperaturen på en dybdeverdien, er denne temperaturverdien som da ganger ut. Hvis de skriver inn en tallverdi som er større enn 0 første gangen, så går den direkte ned til else og bare gjør kalkulasjonen med en gang uten å spørre en ekstra gang. Da prøver vi da å kjøre koden og skrive inn 0 først for å se om den fungerer med feilverdier. Det gjør den. Den spør da igjen om du kan skrive inn et nytt tall som er større enn 0. Så prøver vi 1000 meter. Da ser vi at temperaturen på en dybde på 1000 meter er 25 grader Celsius. Så det stemmer. Så jeg håper det var hjelpsomt, og lykke til videre.